håndbagasje du må slite med opp trappene, inn gatene, over plassene, gjennom byene. Kanskje du vil sette kofferten din igjen, glemme den på flyplassen, låse den vekk i oppbevaringen, som om du virkelig skulle gjøre det, som om det virkelig skulle være nok. Ta en buss eller løpe. Bytte navn. Skifte adresse. Som om det vil hjelpe. Moren din er der. Moren din ser deg. Du trodde du la den igjen med kofferten. Men hun er fortsatt med deg. Halvskjult. Mellom øynene.